Det er klart at litt av det jeg ser på som min hovedoppgave er jo å få tennene til å løpe i vann. Da har jeg på en måte solgt grillen. Og derfor må jeg gi tips om noe annet enn å grille entrecôten og hamburgeren og pølsene. En av de morsomme tingene med disse grillene er jo at de gjør mye mer enn å grille pølser og hamburgere. Her kan jeg bake brød, her kan jeg lage pizza, her kan jeg wokke, her kan jeg lage suppe, her kan jeg gjøre alt på grillen. Og det er jo det som er morsomt, det er jo spennende å snakke med folk om mat, for det er alle opptatt av. Så det folk spør om, ja, hva er de opptatt av, hva kan jeg gjøre med grillen? Ikke minst renhold, hvor mye veier den, viktig er mobil. Tar en liten plass, kan jeg legge den sammen på noen måte. Et viktig mål er å flytte matlagingen ut av kjøkkenet. Se at grillen din har mange muligheter. At du kan gjøre mye på grillen. Du kan varme rundstykkene til søndagsfrokosten. Du kan speile egget. Du kan lage pannekakene. Du kan lage svelen til kaffen. Du kan gjøre alt på grillen og flytte matlagingen ut av bilen. Vær obs på det. Følg med på det. Ikke minst også dette at ikke grillen blir for varm på utsida. At den kan stå i gress og du kan sette den fra deg flere steder, som ofte er nødvendig når du kjører bobil.